Hjertelig velkommen til en ny episode av Tett på, og riktig godt nyttår til alle våre seere. Vi er nå tilbake med en ny utgave hvor vi endelig kan fokusere på Rema 1000-ligaen for kvinner. Og det skal vi gjøre med å oppsummere tabellen så langt. Vi skal se litt på våre egne tips. Vi skal også få en gjest som heter Maya Muri fra Romerike Ravens. Så det er bare å sette i gang. Og ja, Henrik, godt nyttår! Takk i like måte. Takk, takk. Nå er vi på plass igjen. Du er ferdig med VM-hjørnet, og verdensmesterskapet for kvinner er over. Norge vant, og vi kan igjen sitte her og fokusere på Rema 1000-ligaen, som er vel så morsomt som VM. Ja, det var jo imponerende VM-gull til Norge. Definitivt. Nå er det tilbake til en hard hverdag for de norske lagene, ikke minst de E-cup-lagene, som får to kamper i uka nå i 7 uker fremover, så det er mye moro å se på. I hvert fall på TV-en. Lite i hallen, men på TV. Det kan jo være at det bedrer seg, men det ser ikke slik ut med det første. Dessverre, den spåkula, den har vi sluttet å se inn i. Det vi kan gjøre, det er å oppsummere tabellen som vi har per nå. Den er ikke helt halvspilt, men så godt som. Og vi vil jo ta en liten vurdering av status, rett og slett. Det vil vi. Skal starte med allerede i morgen. Hva er det vi har å forholde oss til? Vi har jo tabellen her. Så det er Vipers som serileder. Selv om ikke det er halvspill, så er de serileder uansett. De har to kamper igjen. Men det er jevnt og tett om mange plasser. Både nedrykk og medaljestrid. Så mye moro å se frem til. Så vi skal mene litt. Vi skal mene litt. Og måten vi skal starte å mene på, det er å gå gjennom tre positive overraskelser. Har vi valgt å kalle det tre lag som har kanskje skilt seg ut litt ekstra på ulike måter, som har gitt dem den plasseringen de har. Og lag nummer én er Sola, ja, som ligger på tredjeplass etter så mange kamper de har fått spilt til nå. Ja. Hvorfor er de nummer én, Henrik? Nei, jeg synes Sola er det laget som har imponert mest i forhold til forutsetningene. Ja. Imponerende bronsemedalje i fjor, så mistet de Malin Holta til Ungarn. Kristiane Knudsen ble langtidsskadet et par dager før seriestart, i tillegg til en viktig forsvarsspiller i Vilde Uland. Så jeg hadde ikke trodd at de skulle klare å følge opp, men det har de absolutt gjort. De står med to tap, og i tillegg gått videre i E-cupen. Så fantastisk sesong så langt av Sola. Lag nummer to, som den positive overraskelsen, Fana, er ikke lenger minst i Bergen. Nå er de laget som ligger over Tertnes på tabellen, som kanskje har underprestert litt, men la oss holde oss til Fana. Ja, nei, Fana gjorde en god sesong i fjor. Mistet Sofie Ege Grønlund til Storhamar. Andrea Solstad, som har vært viktig over flere år, vært ute med sykdom i hele sesongen, i tillegg til at de mistet en venstrekant som var tilbake igjen riktig nok rett før jul, så trodde vi kanskje at de kom til å være med, men at de skulle ta poeng mot Vipers, at de skulle være med og lille steget bak medaljestriden så langt. Imponerende. Og jeg synes Erlend Lysand nok en gang har gjort en solid sesong med jentene, så de fortjener skryt. Og så lag nummer tre som vi har tatt med her, det er din tidligere klubb, Aker, som startet veldig lovende. Hadde en litt sånn nedadgående kurve, men det er naturlig sett på terminlista og hvilke lag de møtte. Men hva er det som har vært positivt, og hva synes du har vært fint å se med Aker så langt i sesongen? Nei, jeg synes jo de hadde en fantastisk bra start, og så har det vært mye fart. Det har vært en Janne Eklo som har gjort en solid sesong. Marielle Nordvang, og ikke minst målvakt Maren Esmo Pedersen, som hentet fra Charlottenlund. Så man har hatt en solid start, og så fikk man både litt skader og litt tøffere kampprogram, så man avsluttet med 5 strake tap i serie og cup. Men totalt sett en veldig bra første halvdel av Aker, og så må de jobbe for å opprettholde det, og ikke minst holde spillerne skadefri. Det er viktig for mange, for det er jo slik at covid-19 har satt sine økonomiske spor også i klubbene, som gjør at det er kanskje litt vanskeligere å manøvrere seg rundt og
og skape kanskje den størrelsen på troppene som de skulle ha ønsket? Ja, det er mange, mange tynne staller, og ofte ser vi at et mesterskapspause i november-desember så skjer det litt med litt overganger og litt spillere som kommer kanskje fra første divisjon, noen utlandske klubber på vei inn av... Når klubbene ser at de ønsker å forsterke seg litt, nå er det en overgang i hele vinduet denne sesongen, og det er Lene Tveiten som går fra Nordstrand til Sola. Så overraskende lite som skjer, men det er nok covid-19 som skal ha litt av skylda for det. Dessverre, men la oss håpe at alle spillerne klarer å holde seg nok så skadefri. Alle klarer det nok ikke, men mange nok til at det blir en bra vårsesong for alle klubbene. Det håper vi virkelig. Men høstsesongen har også kanskje bydd på noen skuffelser, Henrik. Tertnes har alltid vært et lag å regne med topp 6, topp 5, også topp 4. Denne sesongen sliter de mer og ligger på nederste kvalikplass. Hva er det som har gått litt galt for Tore Johansens jenter? Nei, jeg synes jo over flere år så har Tertnes mistet spillere, erstattet dem på en imponerende måte med unge, spennende lokale spillere. De har det ikke klart i år. De mistet flere spillere ut, Thea Stankiewicz, Katarina Behrens, og særlig bakspillerposisjon, så synes jeg de har slitt med rytmen angrepsmessig. Stått med Eva Erdal, Madeleine Hillby. Kanskje ikke rytmen mellom dem har vært like bra i forhold til måten Tore Johansen ønsker å spille på. Så og litt liten bredde der også. Nå tror jeg og håper at Lingo C er snart tilbake igjen, at det kan medføre at Tertnes får litt mer erfaring inn. Om hun skal spille kant eller bak, det blir spennende å se. Kanskje litt begge deler. Men Tertnes har skuffet, jeg må si det. Ligger med 8 poeng og A-poeng med Larvik som ligger under streken. Og så har de en tøff januarmåned med kampprogrammet. Så Tertnes må jobbe for å komme seg opp på sluttspillplass. Jeg tror de har en mulighet til det, men litt under par i så langt. Og da er det kanskje ikke så mange lag igjen å trekke fram som en... negativ overraskelse eller noen som har underprestert, men Flint, der har det skjedd litt saker og ting høsten som kanskje har flyttet fokuset vekk fra det sportslige. Ja, det er klart Flint har mistet mye spillere før sesongen. Mari Finstad Bergum til Frankrike, Lide Fagerheim, Synne Fossheim gikk til Molde rett før seriestart, Henriette Jarnær ble gravid, så de har mistet en del spillere. Samtidig så har det vært en del sånn utenomsportslig støy. Klubben sendte ut en pressemelding om at de hadde likviditetsproblemer her i høst. De sparket Sarko ut i november der, og erstattet han med en gammel ringrev av Torbjørn Klingvall, svensken. De må nok jobbe for å komme opp, men sånn, utenom så er det vanskelig å si at det er noen lag som har skuffet veldig. Jeg synes mange lag ligger litt sånn rundt der man kanskje kan forvente. Larvik ligger vel kanskje litt under der man kunne forvente, men det er litt sånn, vi snakker om skader. De fikk en Alma Grisovic ute med korsbåndsskade, og samme skjebnen lød Dorte Groa. Så, det er klart med og en Skinnhaugen på venstre kant som har vært ute en del kamper. Så, når da Eirik Haugdal ikke fikk mulighet til å erstatte de spillerne, særlig på målvaktsiden som skjedde tidlig, så har det vært et ungt Larvikslag som står med 8 poeng. Så kan kanskje ikke forvente mer i forhold til de skadene de har fått. Du var litt inne på det, dette med at det ikke er så store avvik fra hva som man kanskje kunne forvente, og vi sammen med Hans Fredrik, vi satte jo opp et forsøk på eksperttips. Da er det jo Henrik som er hyret inn i tett på som den største eksperten, så la oss få opp oversikten over hvordan det står seg så langt. Disse nummerne dere ser ved siden av lagene, det er enkelt forklart den poengskåren man får for antall posisjoner man gjetter feil. Har man laget helt riktig, så gir det 0, og antall posisjoner feil, det gir den summen det antallet er. Og da er det om å ha lavest poengskår da, Henrik. Da gjør du det godt. Ja, det er vel ikke så halvgærent. 20 poeng, men se jo... Bomma mest på Tertnes, litt på min gamle klubb Aker, så får vi se til syvende og sist, men i toppen så er vi i hvert fall riktig så langt. Der er vi synkront, men
For å snakke for undertegnedes vegne, da, så Tertnes og Aker, som du nevner, gir jo meg ekstremt med poeng. Det er jo ikke positivt. Nei. Så min anmodning til Aker er å tape flere kamper, og Tertnes er nødt til å vinne flere. Ja, ja. Får vi se om de følger dine... Så at jeg kan ha litt grunn til å sitte her. Neida, men spøk til side, så er det jo enkelte lag vi treffer bra på så langt, men det er mange kamper som skal spilles. Så dette er jo bare litt sånn for moro å dra frem status. Absolutt. Viktig å sjekke ferdigheten og kunnskapen til oss. Ja, kunnskapen, ja. Det er vanskelig å forutse en tabell. Men videre for å rette blikket mot hva som har vært denne høsten, og hva som kanskje bygger opp litt spenning da, før denne vårsesongen, er jo noen kamper som vi ønsker å fokusere litt på. Tre høydepunkter med tre matcher som sto fram som litt spesielle. Kanskje litt sånn hvorfor vi har fått den tabellen vi har nå. Og den første er noe du har vært inne på. Fanas poengsnapp kunne ha to, ble ett poeng mot Vipers. Og er det eneste laget så langt i Rema 1000-ligaen som har slått Vipers, og det var en veldig imponerende kamp, hvor jeg tror veldig mange ble overrasket over hva som bor i Erlend Lysands jenter. Ja, nei, det var gøy å se at det går an å ta poeng mot Vipers, og faen hadde virkelig troen på det, og går ut og skårer 33 mål, og er, ja, det er marginer som gjør at ikke de tar to, men det var gøy å se, og da ser vi venstre kant Sara Berg som skårer det avgjørende målet. Og så har de har jo faktisk matchball og muligheten med 20 sekunder igjen. De har det. Og det er kult. Det er veldig gøy. Så det var nære. Det var en ganske fullstappet hall også som fikk se det. Da fikk vi kjenne og smake litt på det som kan være så herlig med norsk håndball. Nå må vi klare å skape den spenningen i sofaen. Og den neste kampen, det er Molde-Sola. Det er fjerdeplassen som tok imot nåværende tredjeplass. Og det er mye takket være denne kampen, for ser man veldig enkelt på tabellen, så gjorde jo Sola sin seier seg her ganske godt. Ja, det var helt avgjørende. Og at Sola gikk bort og slo Molde i Molde, det var viktig. Og Kaja Haugseng, så vi her, var en solid spiller i den matchen. En meget god signering. Ja, det var det. Kaja Haugseng fra... Tertnes, ja. Inn til Sola før denne sesongen, har vist seg å være bra for Stegavik det. Ja, lokal jente, så, absolutt. Så Molde har par poeng bak, og litt takket være det tapet her, så må de snu det siste halvdel hvis de skal opp. Og Storhamar, de har jo alltid trua på at de kan komme til Vipers og ta poeng. Det har de klart stort en gang tidligere, for ikke mange sesonger siden. Det oppgjøret ble kanskje ikke så spennende som oss nøytrale seere hadde håpet på. Nei. Jekstad tok et lite stikk mot tidligere Vipers-trener Kenneth Gabrielsen. Ja, det var jo faktisk en del skader i Vipers i den perioden, særlig i forkant. Og så endte det med at Storhamar fikk juling først i køppen, hvor de tappte med 14 mål, og så skulle de ned en uke etterpå og få revansj i serien, men det var ikke nærheten av. Heldigvis ble det mer spennende i seriekampen, men de endte med å tape 33-27. Så Vipers kunne juble og vise at de er best i Norge, og det var ikke noe tvil om i løpet av den uka der. Så Storhamar hadde troa, men det holder ikke. Nei, det gjør som regel ikke det. Videre nå, Henrik, så har vi tatt en liten titt på gode spilleroverganger som skjedde før denne sesongen. De fem, faktisk, som vi føler står seg ut når det kommer til selvfølgelig prestasjonen på banen, men også litt sånn de sportslige og økonomiske forutsetningene som ligger til grunn da. Og på toppen der, Anniken Obaidli, som du mente at Toril skulle hatt med til VM. Dit kom hun ikke, men har vært veldig god for Storhamar. Ja, jeg mente det tidlig i høst. Hun hadde liten down utover sesongen, men vært en fantastisk signering for Storhamar, og en som passer veldig godt inn i Storhamar-laget. Så det er en bærebjelke som kommer til å være viktig for Storhamar i siste halvdel, både i Europa og i norsk Rema 1000-liga. Så Anniken mener vi var den beste signeringen før denne sesongen.
Flere lag som har møtt Astra Kanotsja, som vi har blitt ganske gode på å uttale her i tett på. Og den andre beste signeringen mener vi er Anna Deblic fra nettopp den klubben til Vipers. Linjespiller med mye fysikk og er en god toveispiller. Ja. Deblic, Heidi Løke ble gravid, ja. Og da måtte Vipers ut og hente, og det utvilsomt noe av det beste kunne få tak i. En verdensstjerne på linja som fortsatt er ung, og som Vipers kan få mye nytte av i årene som kommer. Så jeg er imponert over hennes prestasjoner, både i Champions League og hjemlig liga. Så hun rangerer vi på annen plass. Andrea Ausmo Pedersen er jo en målvakt vi kjenner til fra Vipers. Lillesøster Maren har fått muligheten til å komme til hovedstaden og spiller nå i Aker, har gjort sakene sine veldig godt. Hun inn på en tredjeplass. Ja. Aker mistet jo Vilde Johansen til Ravens og Olivia Lykke Nygaard til Bergen og Fana, så de måtte ut på markedet, og der traff de solid. En ubeskrevet blad. Maren har vært god i Charlottenlund i første sesjon, men det er et steg opp, og det nivået har hun virkelig tatt, så imponerende de prestasjonene hun har hatt, og kom jo på månedens lag her i oktober, så vel fortjent. Og Oppsal, de har tidligere sesonger forsøkt seg på litt dansk import. Kanskje ikke alltid truffet innertier på det blåtrøyene, men Marianne Haugstedt, hun har skutt hull på nesten de fleste målvaktene hun har møtt så langt i sesongen. Ja. Vært imponert over Haugstedt i flere kamper. Har vunnet kamper nesten alene for Oppsal og en ung jente som har spilt lite i Vibor og prøvde lykken i Norge for å få litt mer spillerfaring, og det har hun fått, og det har hun har slått til, født i 2001, så Oppsal traff ordentlig godt der, så vi har arrangert henne nummer 4. Tale Deila, ett år eldre enn Marianne, var knyttet mye forhåpninger til etter hennes overgang fra Fredrikstad til Molde. Kommer seg inn på en femteplass her, men kunne man kanskje forvente å få enda mer av hun fra i Molde? Ja, jeg synes jo Tala har gjort en god første halvdel. Så jo også Fredrikstad, hun trengte litt tid, så jeg synes det var en god signering av Molde. Det var jo flere som ville ha Tala, både av norske klubber og utenlandsk. Så at de traff med den signeringen, det var viktig for Molde. Og så tror jeg Tala kommer til å bare bli bedre og bedre, og en fremtidig norsk landslagsspiller som nå spiller i Molde. Det var mange flere signeringer vi kunne tatt med, men det er jo litt av en eksperts oppgave da, å plukke ut de fem som definitivt kanskje er aller, aller best. Nå har vi snakket litt om status nå. La oss prøve å titte litt inn i spåkula da, og forutsi hvordan denne tabellen kanskje ender. Hva tror vi om siste halvdel? Det er vel kanskje gitt gull og sølv, hva tenker du? Nei, jeg tenker jo at som vi ser her, så tror vi Vipers tar gullet. Det tror jeg. Og jeg tror også Storhamar tar sølv, men det er klart nå Sola kan banke litt på døra opp der, og Molde er litt lenger bak, men jeg tror det blir en bronsjekamp mellom Sola og Molde utgangspunktet, og så er Fana en liten utfordrer, og særlig også fordi at Sola da skal ut i E-cup og få et tøft kampprogram, så med en tynn spillerstall så kan de det. Men jeg tror vel at Sola tar bronsjen hvis jeg skal gjette igjen et lag. Byåsen på en trygg og sikker sjetteplass. Ja, Byåsen har jo hadde en trå innledning, ja. Men spilt seg mer og mer i form, i likhet med at de har både spillere som har vært ute med skade og kommet mer og mer tilbake igjen, og nå vil de få et ordentlig slagkraftig lag etter jul med både Kjerstin Boge Solås, en Julie B. Jakobsen som spiller sin første kamp til helgen, så Byåsen tror jeg kommer til å ta en del poeng fremover og går opp til sjetteplass og en trygg sluttspillposisjon. Du tror Aker også klarer å holde seg der oppe og ikke opplever en dupp, samt at Tertnes tar noen skritt oppover? Jeg tror det blir en kamp mellom Aker, Fredrikstad og Tertnes om å få 7.-8. plass, ja. Og unngå den 9. plassen som blir kvalik. Men jeg tror det blir ekstremt tett mellom de lagene som vi nå har på sluttspill her, og de lagene som står på unngå nedrykk, så det er mye enkeltkamper som blir avgjørende, men jeg tror at utgangspunktet at Aker, Fredrikstad og Tertnes blir de som må kjempe om å unngå den
den slutspill eller unngå den direkte nei kvalifiseringsplassen ja. Sånn blir det. Sånn blir det. Og det leder oss egentlig videre på de kommende kampene, for vi allerede i gang med flere kamper, hvor det en interessant kamp i bunnen av tabellen, men aller først, la oss fokusere på denne karamellen som vi får mellom Sola og Storhamar. Ja. Det en lekker biskin. Det blir, blir en spennende kamp, det medaljekamp, så her må utvilsomt Storhamar må jobbe ordentlig for å ta med seg to poeng fra Sola. Nå har de Jeanette Kristiansen gjør sin debut i Storhamar-trøya, så det blir spennende. Veldig gledelig, tilbake veldig gledelig. Etter graviditet. Ja, så det, det en spiller som Storhamar kommer til å få mye glede av i tiden fremover. Kristin Venn var jo tilbake rett før jul og fikk med seg en seriekamp og en e-cup-kamp, så hun har nok spilt seg litt mer i form, så jeg tror utgangspunktet at Storhamar kommer til å bli bedre og bedre fremover, samtidig som Sola får Kristianne Knudsen tilbake igjen utover januar, men ikke tilbake nå første kampene, men jeg tror det blir en tett og jevn kamp som kan vippe begge veier. På søndag med Byåsen Follo, Byåsen som hadde en litt positiv utvikling på høstsesongen mot et Follo som også fikk en egentlig en litt oppløftende slutt på høstsesongen de også. Ja. Kan det bli en jevn kamp i Trondheim, eller Byåsen soleklare favoritter? Nei, det klart, som vi så på tabellen her i stedet, Follo står med 3 poeng. Det 5 poeng opp til sikkerplass, så Follo må ta en del seire i kamper som dette her, som man utgangspunkt ikke forventer at de skal vinne, men de må ta en del sånne skalper, og det klart det mulig, men jeg tror jo det blir tøft med et Byåsen-lag som har kommet til å spille seg i form fremover, så, men absolutt mulig. Og jeg toucha litt innom det på, i bunn av tabellen, og man kan kalle 9. plass for bunnen, det var kanskje litt drøyt, men Ravens, de skal spille på hjemmebane mot Larvik. Hva status hos Larvik? Har de klart å få noen spillere friske? Ja, de har fått en Emma Skinnaugen er klar. Men de to med korsbånd jo ute. Så her blir det blir en Andrea Rønning som må dra mye av lasset. Så er det to unge målvakter som må prøve å stenge buret. Men jeg tror det blir mye Andrea Rønning og en Tiril Günther Merg som må bidra. Skulle Ravens ta dette eller ta disse to poengene, så ville de skaffe seg en liten luke faktisk ned til Nerik, og gjør jo at det blir enda vanskeligere for de tre under. Ja, jeg tror det ekstremt viktig for Larvik å ta den seieren her, men jeg synes Ravens har spilt seg mer og mer i form, så så ganske bra ut i treningskampen nå mot Storhamar i romhjulen, så ja, det blir spennende. Og en spiller som uten tvil da, blir viktig i det vi snakker om nå, det linjespilleren til Romerike Ravens, Maja Muri. Hjertelig velkommen til Tett på. Takk for det. Først og fremst, har du hatt en fin jul- og nyttårsfeiring? Ja, da, den har vært veldig fin. Nå det ikke lenge igjen før det braker løs med kamper også. Det regner jeg med deilig. Hvor mye gleder du deg til å komme i gang med kampen om 2 poeng? Det blir veldig moro. Nå har det vært lang pause, og vi hadde jo en god flow før jul, så vi håper vi fortsetter der hvor vi slapp. Larvik den neste nøtta. Dere har ikke spilt håndballkamp som var tellende siden 21. november. Dere har spilt en treningskamp mot Storhamar vel. Hvordan kjennes matchformen ut? Nei, det er jo det med håndballform er jo ferskvare. Så det er bra å få en kamp mot Storhamar der, og så ja, tror jeg vi blir klarere utover denne uka her når vi møter... Skal vi være klare når vi møter Larvik på søndag? Det ønsker du vel kanskje også fordi din tidligere romvenninne, samboer Andrea Rønning, står på motsatt side av parketten for Larvik. Gir det deg noe ekstra gnist inn i den kampen? Ja, det blir moro det å møte Rønning. Vi har aldri spilt mot hverandre før, så det blir veldig gøy. Altså. Klar for å gi litt juling. Men Maja, denne sesongen som har vært til nå, og på høstsesongen, så var du strålende. Du kom på månens lag 2 av 3 ganger i linjeposisjon. Fortell litt hvordan du synes selv sesongen har vært så langt. Nei, det har egentlig vært en ganske god høstsesong på min del. Begynte litt trått mot Hertnes der, men har fått veldig mye innspill av mine lagkammerater, så da det bare å ta vare på de mulighetene. Så ja, veldig fornøyd med høstsesongen så langt.
Og før denne sesongen så valgte du å forlate Fredrikstad, hvor du har spilt et par sesonger, før du da nå spiller tilbake på Romerike, hvor du har vokst opp. Hva var årsaken og grunnen til at du valgte å kanskje ta en overgang som på papiret er fra en god klubb til en litt mindre god klubb? Det som var at når jeg fikk høre om prosjektet på Romerike, så synes jeg det virket veldig spennende. Og det har alltid egentlig vært mye unge eller mye gode klubber i juniorhåndballen på Romerike, men det har aldri liksom blitt samlet til ett prosjekt. Så når jeg hørte at det skulle bli en realitet, så tenkte jeg at det måtte jeg være med på. Så, ja. Har det valget stått til forventningene dine? I starten så var det jo litt sånn, ja, jeg liker jo å vinne, som sikkert alle andre. Så i starten var det litt trått, men det har blitt veldig bra nå utover, hvor jeg hentet litt poeng og ja, så fornøyd. Men nå spiller du da i en klubb da, som heter Romerike Ravens, og Rave, det er jo en ravn. Og jeg har fått høre at du er redd for dyr, og særlig fugler. Og når man da kan i Skedsmohallen se en maskot som heter Ravi og løper rundt her som en fugl, er det en litt skremt Maya Muri som løper ut på parketten, eller? Ja, nei, jeg er ganske redd for fugler, ja, men nei, den ravn der, det skal gå bra, faktisk. Ja, det er godt å høre. Men i Ravens da, så har du en trener som er ligans eneste kvinnelige hovedtrener i Anne Melberg. Hvordan har det vært å få hun inn som trener og ny inspirasjon? Det har vært veldig bra for min del. Jeg har jo hatt Anne tidligere. Ja, jeg er veldig fornøyd med Anne. Flink til å utvikle spillere og ja, så veldig fornøyd altså. Ja, hva er det som er så bra med hun da? For hvis man ser på direktesport når Ravens spiller kamper, så virker hun jo ekstremt rolig uansett hvor dårlig eller gode dere har vært. Ja, hun er veldig rolig. Men jeg synes hun får komme med mye nyttig som man kan ta med seg av tips og sånn inn i match. Ja, noen liker jo at treneren er rolig, mens andre liker at det er firing, så ja. Dere fikk en fin avslutning på høstsesongen, det sa du jo selv med to seire på rappen, som har gjort at dere klatret litt på tabellen og ligger litt sånn på skuddhold og fint til før Larvik i første kampen. Hva tenker du om resten av sesongen og Ravens sine muligheter til å kanskje klatre enda mer? Jeg synes vi har fått veldig god utbytte av bredden vår i laget, og jeg tenker at det blir en tøff vårsesong, men jeg tror absolutt at vi kan klare målet vårt om sluttspillplass. Det blir veldig spennende, det må vi snakke om etterpå, Henrik, men før vi kan slippe deg helt, Maja, så er jo seriespillet og Rema 1000-ligaen, det er viktig det, men jeg har skjønt at det er en konkurranse på hjemmebane i familien Muri som er vel så viktig for deg når det gjelder å pumpe en brukbar biceps. Er den eller Rema 1000-ligaen viktigst? Oi, det er en tøff konkurranse der, altså. Men nei, jeg går for Rema 1000-ligaen, altså. Ja, hvordan ligger du an i familien for å ha den beste bicepsen? Det er ganske bra, faktisk. En solid andreplass, jeg er fornøyd med det. Det er veldig bra, Maja. Tusen takk for at du stilte, og masse, masse lykke til i søndagens kamp mot Larvik. Takk for det. Ja, Henrik, Maja Muri sier at hun tror Ravens kan klare en sluttspillsplass. Har du trua? Ja, som vi snakket om tidligere i programmet, så har absolutt Ravens en god mulighet til det. Jeg synes de har hatt bra utvikling, og Maja har vært god, så har det vært gøy å følge henne. Ja, det blir veldig spennende å se om hun kan fortsette å levere så jevnt og godt som hun har gjort. Det var vel småskadet en liten periode, men nå virker hun sharp og klar for å slå Larvik og de andre motstanderne som kommer. Vi beveger oss videre i programmet til de kommende kampene i Europa, fordi kommer det til å bli mye av utover denne våren for våre tre kvinnelag som skal representere Norge i Champions League og European League. Alle tre de skal spille nå til helgen. Vi starter med Champions League-fokus og Vipers. Opp mot slovensk motstand, Krim, som er en stormakt mange år tilbake i tid, men kanskje ikke der de var da, for 5-10 år siden. Nei, de var jo jevnlig i semifinalen i vår gjeveste liga i Europa, så på det nivået er det ikke. Så det er jo en, men likevel en tøff motstander. Absolutt. Så Vipers
slo dem bare med ett mål i det motsatte oppgjøret i Slovenia. Så, men gøy å se, Vipers hadde en solid avslutning på Champions League-sesongen i høst, hvor de slo Odense både hjemme og borte. Så hvis holder i koken nå, så er det mulighet for å komme opp og forbi Metz som ligger på andre plass, 2 poeng bak der. Så jeg tror Vipers har en spennende vårsesong i Champions League, så tror de starter med 2 poeng på lørdag. For Storhamar i European League så er det Magura som er motstander. Hva vet man om dem? Nei, de er jo jevngode med laget de som Storhamar møtte i siste kval til for å komme inn i gruppespillet. Mm. Så det er rumensk motstand, ligger nummer 5 i Romania forløpig, så jeg tror det er en motstander som Storhamar kanskje må ha bak seg for at de skal ha sjanse til å bli topp 2 for å gå videre fra gruppespillet. Herning IKAS er kanskje det beste laget, så jeg tror det er en fair mulighet for Storhamar. Siste laget ut, Sola som skal opp mot Zagreb, som er en motstander Steffen Stegavik selv mener at de skal ha mulighet til å slå. Ja, Steffen sa klart og tydelig, da jeg pratet med han i helgen, at de er et lag de må ha bak seg, så er det Zagreb, og de må ha 4 poeng fra dem for at de skal ha sjanse til å kunne kjempe om den andre plassen. Så det tror jeg og håper de klarer. Det blir en historisk kamp for Sola, som spiller første kampen i gruppespillet i European League noensinne. Så utrolig synd at ikke de får fulle tribuner. De skal spille i Stavanger idrettshall, fordi Åsenhallen er ikke godkjent i Europa. Så det blir uten tilskuere, men på Viaplay. Det gjør den. Og Steffen Stegavik, han har sett i den europeiske spåkula si før han, og sittet og sagt at de kunne både slå ut det ene russiske laget etter det andre. Det klarte de. Definitivt. Da blir det 4 poeng mot Zagreb da. Ja, det over 2 kamper utover våren. Vi stoler på Steffen. Ja, vi stoler på deg, Steffen Stegavik, og ønsker jo alle disse lagene masse lykke til, og kampene ser dere på Viasats plattformer, V4 og Viaplay. Avslutningsvis så kan vi jo igjen dra opp Rema 1000-ligabongen, som er høyaktuell nå for kvinner med kamper allerede til helgen. Og Henrik, da er det bare å komme seg inn og levere de markeringene man tror blir sluttresultatet, enten H, U eller B. Og da er du med i konkurransen om ganske så kule premier. Kan få en tett påkopp, som vi har glemt Fantastisk. Å ta med i studio i dag. Ja, det må jeg huske neste gang. Ja. Du kan også vinne en meter med flakslodd, så her er det bare å komme seg inn på toppenball.no og finne Rema 1000-ligabongen. Og så skal håndballgutta våre varme opp til EM. Det gjør de med 2 kamper mot Danmark. De kampene spilles torsdag og lørdag, og de kan man få sett på TV 2 Sport 2. Da var vi ved veis ende. Det var vi. Tilbake i en ordinær tett på-episode. Ja, hyggelig det. Ja. Mesterskapet er ferdig i desember, så er det full rulle med Rema 1000-ligaen, og det blir mye kampe fremover. Så deilig. Fantastisk. Det vil si at jeg og Henrik har mer håndball å snakke om i neste uke. Da er vi også i gang med EM-hjørnet, så det er bare å følge med. Vi ses om en uke.